ikke tid til hvile i det hele tatt? Nei, ikke når man tilbake etter to dager pause. For en pangstart har vært for deg, Pavel, ta og fortell oss litt. Nei, altså, kjempefornøyd, så må bare holde det oppe nå, så blir det bra. Hvor viktig var det? Nå kom du inn mot, mot Hamkam, skårer der, setter det første målet vi slår tilbake. Hva forteller det da om den gruppa du en del av nå? Nei, det mye som bor i gjengen her. Og det masse kvalitet som vi må bare få fram. Og jeg tror på at vi skal fortsette å få gode resultater fremover. Kamp mot Godse da nå på søndag, hva ser du for deg der? Nei, som vanlig tøff motstand. Som det blir sikkert vanskelig å bryte ned, men hvis vi gjør jobben vår og påskrutt som vi var mot Molde, så skal det nok gå bra. En venstre foten her da, er den, det er noe tydelig, den virker bare innstilt også. Jeg får pusset på den i morgen, så blir det bra. Lykke til. Takk.